velkommen tilbake til Einars Industrier, sesong 5, singleplayer. I forrige episode så rakk jeg å lage meg mine første Tinkers Construct-verktøy. Jeg har fortsatt den på toolbar. Jeg lovet å lage en kiste, men det glemte jeg helt, så da får jeg gjøre det nå. Og så får jeg også, sånn som alle andre jeg har sett i det siste, kommentere tingene du lager ligger på World Crafting Table i Tinkers Construct. Kjempekult. Det er faktisk kult. Men alle jeg har sett spillemodet i det siste og kommer til en tid, blir imponert over Crafting Station der. Dette trenger jeg ikke. Disse trenger jeg ikke. Disse her greiene her er jo relativt verdifulle. Jeg har to string. Det er nesten så jeg kan oppgradere til bue allerede. Treverk. Vi tar og lager noe. Pinner, det trenger vi alltid. Deg trenger jeg ikke. Du kan være der. Sånn. Seeds. Skal vi lage en mattock? Jeg kommer til å trenge mat, og det betyr at jeg skal fange inn de kyrne der og begynne å bleede de. Så mattock er et nyttig verktøy da. Vi trenger en stencil table først. Nei, først må vi se hva en mattock innebærer. En mattock er effektiv, for den kan du både grave med og tille med. Eller, ja, vi lager den i hvert fall. Jeg skal prøve å ikke bruke vanilla-verktøy i det hele tatt. Det vil si at den pickaxen der, den skal også vekk. Sånn. Hva var det vi sa? Mattock. Den skal ha en axe head, shovel head og tool rod. Shovel head. Axe head. Ok, og nå har jeg faktisk et litt problem, for jeg har ikke noen materialer igjen, så jeg må begynne å grave. Med det jeg begynner å si det, så begynner naboen min også å drille. Det var ikke helt hyggelig. Masse frø, så hvor skal jeg grave meg ned da? Kan ikke gjerne grave nedover. I den retningen der, tror jeg. Kommer til å trenge en gruve også, så jeg liker gjerne å starte med den. En gruvenedgang, så jeg kommer meg ned til de fine tingene under bakken. Snakker om fine ting. Bauxit. Det kommer til å trenge ganske fort. For å lage aluminium. Aluminium heter det. Aluminium og kopper, tror jeg, for å få støpeformer. Skal vi se, du og du skal dit. Part builder. Tilbake til tool rod. Så skal vi ha en sånn. Og så skal vi ha en sånn. Du skal ha to. Så skal vi bruke flint til den andre da, eller? Jeg har ikke nok gravel. Det fikser vi fort. Jeg har ikke fått den eneste flint av å grave opp gravel. Og er det nok egentlig? Jeg tror det. Nei, du vil ha en til. Sånn. Masse uflaks. Der. Mattock. Time to farm. Nå henter vi ut resten av frøene, og så planter vi. Sånn. Så må jeg prøve å finne en måte å få laget meg en seng på. Det burde ikke være noe problem. Det finnes mange måter å få ull på. Det beste hadde selvfølgelig vært å finne sauer. Vi stikker i retning her. Oi, før jeg gjør noe annet, skal vi lage en waypoint. Sånn, hjem. Det der glemmer jeg alltid, og så roter jeg nesten bort basen min. Vi har kaktus i nærheten. Vi har masse sand. Selv om det er rød sand, så funker det vel som sand.
annet har vi? Så kaktusen er jeg ikke noe fan av. Er det en hule under her nå? Ja, det tror jeg. Jeg så den, og så prøvde jeg å hoppe over, men det hjalp ikke. Hva har vi her? Dette her er Chaparral. Så nå er vi i en annen sånn klassisk kulturlandskap. Jeg vet ikke om Chaparral, er det faktisk en type landskap, eller... Jeg husker det var en western cowboy-serie som het The High Chaparral. Jeg har aldri sett noe særlig på den. Dere har jeg sikkert ikke bruk for skal drive og løpe rundt her, så jeg kan drepe dere. Ikke at jeg får noe seng ut av det. Går det å lage seng med lær? Bedrock? Jeg tror ikke det er noe andre. Her er den oppskriften her, og jeg... Veldig tradisjonell, gitt. Hei. Vi kan sjekke etter en annen ting. Vi kan sjekke etter sleep. Sleeping bag. Hæ? Electric jetpack. Jetpack attachment plate. Sleeping bag. Sleeping bag med electric jetpack attached. Hæ? Og jeg trenger ull uansett. Men hvorfor skal du ha en jetpack på soveposen din? Den skjønte jeg ikke. Copper, nice. New ore miner, Og se her, her er det bier. De stikker deg når du er i nærheten av sånne bikuber nå. Au. Det har jeg ikke lyst til å dø av, så la oss stikke unna igjen. Masse kuer. Kyr, kom. Men ingen sauer. Her er det blue slime. Det har jeg ikke bruk for riktig enda. Ok, da tror jeg at jeg slår retrett tilbake til basen min. Fikk ikke veldig mye ut av den turen her. Annet enn litt mat. Der var det. Raw beef. Masse mat. Den kommer til å klare meg på lenge, faktisk. Du, Dagros. Du skal bli med meg. Appetite. Som kan brukes til gjødsel. Dette her var veldig lite fruktbart. Jeg er like langt. Det kan hende jeg dør nå, for der borte er det en sånn liten, ser du om du løper der og sånn, et lite skjelett, sånn mini-skjelett, som er superskummelt. En sånn har nesten drept meg tidligere, så planen min, hvis han kommer, er å løpe ned i hullet mitt. Jeg har ingenting å lyse opp med der. Vent da, hvis jeg tar den fakkelen der, sånn, har jeg en fakkel. Hva er det jeg holder på med? Jeg trenger blokker, sånn. Det jeg holder på med er, jeg har plantet dette, det viste jeg, og så fant jeg ut jeg har industrial hemp, som man får frø av mens man fjerner gress. Og med dette kan man lage string, og med string kan man lage ull. Så i verste fall, string, ull. Man kan lage hyssing, snor, snøre, hva det nå heter på norsk. Ja, jeg kommer til å bruke mye engelsk, ok? Hei. Det så som den bikuba der borte hoppa. Det gjorde den ikke. Distraherer meg selv. En annen ting jeg fant var denne, og det var griseflaks. Enderlilje. Den planter man, og så gror det en enderperle. Men det tar en evighet. Hvor skal vi plassere den? Jeg kommer til å trenge at den... Creeper. Jeg kommer til å trenge at den her er trygg og får vokse i fred lenge.
Og den farlig å gå på etter hvert, så hvor skal vi plassere den? Vi plasserer den her borte, så satser vi på at jeg ikke har planer om å gjøre noe der. Så vi ser på den med en mellomrom, men den vokser supersakte, bare så det er sagt, supersakte. Ok. Jeg tenkte jeg skulle lage en spade, så da skal jeg lage med en spade, så skal jeg grave litt mens det er natt. Ah. Da er det plutselig trygt å bevege seg igjen. Nå skal jeg demonstrere en ting. Jeg har laget en spade, bare for å vise der hvor raskt det går å grave med en spade. Og så bruker jeg den mattocken her sånn. Den er akkurat like rask. Så noen kritiserer mattock for at den egentlig ikke løser noen oppgaver veldig godt. Men helt i begynnelsen, veldig nyttig å ha noe som fungerer både som en øks, som en spade, og som en hoe, et grev. Sånn, nå har vi fått jevnet ut litt her. Vi måtte rive ned hele crafting-opplegget mitt. Den kista, den kan fint bare sveve i lufta sånn. Sånn, setter vi deg der. Setter vi deg der. Dun, dun, dun. Der. Vi trenger flere stencils. Vi tar og lager det. Bok. Sånn, stencil table, det er deg. Inn med deg. Part builder, du er der, så da skal vi ha deg der. Å, du beholder inventoriet ditt, ja, det var fint. Det var veldig kjekt. Sånn. Ja, jeg trenger å starte en tree farm. Hvor skal vi starte den? Kan ikke gjerne bare sette noen trær bortover her sånn. Neste ting jeg tenkte jeg skulle gjøre er å prøve å fjerne enda mer gress, så jeg får flere av disse nyttige frøene. Er jeg heldig, så får jeg en sånn enderlilje til. Men jeg mistenker at den første du får er veldig rett å finne, og så blir den neste veldig mye verre å finne. Sånn. Man har noe som heter ikke hook. Jeg har sett og spilt litt Sky Factory i det siste, men du har i stedet noe som heter Sicko. Da tar vi og lager den der. Sånn. Den er mye raskere å fjerne gress med. Og du får fortsatt det som droppes. Ok. Nå skal jeg fjerne litt gress rundt omkring her, og så kommer jeg tilbake igjen. Nå er sola på vei ned igjen allerede. Jeg driver og samler litt clay. Nå skal jeg vise frem enda en nyttig ting med Tinker's Construct. Jeg måtte bruke spaden min litt grann likevel, for den mattrocken den funker dårlig på ting som ikke er jord. Så for å grave sand og grus og leire og sånne ting, så trenger du en spade. Og den ble ødelagt. Men i stedet for at jeg mister den, så er det bare å reparere den. Det blir ikke der. Det blir her. Nei, det blir her. Toolstation. Putt den inn i en toolstation sammen med materialet som hovedhodet er laget av, og så får du reparert den. Ta-da! Da kan jeg gå tilbake til graving, og her har trærne mine vokst, så jeg har allerede nok å henge fingrene i. Sånn, jeg kan bruke mattocken til det. Jeg lurer på om jeg nå skal forte meg og starte på neste prosjekt, som blir å lage et støperi fra Tinker's Construct, så skal jeg bare samle inn litt mer materialer, så skal vi gjøre det før episoden er over. En annen ting man kan bruke stone sickle til er fjerne løv veldig fort. Ah, yeah. Da slipper man å vente på at dette skal bli borte. Sånn. Ok. Hva? Nå? Nå har jeg laget meg to ovner her, og så skal vi begynne å lage, først må jeg ha grout, skal vi se hvis det går sånn, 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 der, vet du, skal ikke være med der. To stacks med grout, da putter vi inn en stack der, og en stack der, jeg har ikke nok, har ikke nok kull til å brenne opp alt det der, men jeg tror det holder. Sånn, som en steker, så kan vi lage en ny ovn. Og mens jeg gravde meg nedover her, så fant jeg mitt første jern, så tenkte jeg skulle ta med dere på det.
Og bak der gjemte det seg kull. Det var perfekt timing. Da slipper jeg å lage mer charcoal, håper jeg. Sånn. Da skal jeg bare steke opp masse grout, så jeg får seared bricks, så jeg kan begynne å lage dette smelteriet, den smia som jeg trenger for å komme videre i spillet. Med den skal jeg få dobbelt så mye av det jernet jeg nettopp fant. Vel, filleren, nå trodde jeg at jeg hadde trykket F12, men det hadde jeg ikke gjort. Jeg er ikke sikker på hvor mye dere gikk glipp av nå, det får jeg dobbeltsjekke, men i hvert fall, jeg begynte å lage en smeltery her. Det er ikke kompliserte greier. Nå som jeg har begynt å smelte opp grout, så får jeg seared bricks. Med seared bricks så får jeg seared bricks, som er seared brick og seared bricks. Ok. Og jeg skulle til å begynne å lage de viktige tingene, for eksempel en smeltery controller, og jeg trenger en seared tank, da trenger jeg glass. Ok, da putter vi litt glass der sånn. Det her er bare vanlig seared brick, plassert i 9x9, og så har jeg litt seared bricks ved siden av også. Starter med en enkel 3x3, 9x9 sier jeg, 3x3, så det blir 9 blokker totalt. Boink, boink, og boink. Så var det seared tank, var det ikke det vi sa vi skulle ha? Sånn. Og så trenger jeg en smeltery drain. Det har vi der. Vi tar og lager en til. Vi tar og skal ha en der og en der. Da har vi massevis av de. Smeltery controller og seared tank. Ja. Jeg tror vi er i mål, jeg. Tror vi er i mål, jeg. Sånn. Smeltery controller. Og seared tank. Åja. Nå vil ikke den starte opp, fordi jeg har noe i veien. Sånn. Da har vi den. Jeg tror det er trygt. Oi. Ok. Vi fjerner deg først. Ok, det var en rar bøgg. Sånn. Men, jeg får ikke starte opp den her før jeg har lava, og da kommer jeg til å trenge litt av det jernet. Da har vi plutselig en glass for mye. Jeg trenger lava. Det har jeg ikke tenkt på. Jeg trenger 3 jern for å lage en jernbøtte. Tror ikke det der er nok brennstoff, så vi gjør sånn. Ok, men vi har smeltery da. Det er klart til bruk. Det er bare ikke spesielt varmt, for vi har ikke noe fyret opp med. Så da lager jeg bøtte, og så så får vi lage en seng. Det drev jeg å sa. Jeg begynte også å lage meg en seng, det tror jeg dere gikk glipp av. Så jeg fikk nok hemp til å lage Yes! Nydelig. Nydelig. Såpass nydelig at jeg trenger 3 av deg. Sånn. Og sånn. Da kan vi endelig begynne å sove vekk natt da. Vi setter deg... Hvor skal vi sette deg igjen da? Vi setter deg her. Enn så lenge. Sånn. Da tror jeg runder av denne episoden. Jeg vet ikke helt hva som blir dere gikk glipp av, men det var ikke mye. Jeg skulle lage meg en seng, og jeg laget den. Yes, da ses vi ikke i morgen. Vi ses senere for en ny episode. Ikke så fort, Einar. Det er noe som mangler. Vi er godt over 20 minutter, men jeg kommer til å trenge noen sånne. Jeg trenger en sånn, og jeg trenger en sånn. Det ble akkurat nok av alt. Da kan vi si at vi er ferdige. Og så ses vi i neste episode. Ha det bra.